Erling Havnå, du møtte opp her i dag på denne dagen hvor altså, juryen i Jensen-saken leser opp sin kjennelse. Hva er grunnen til at du er her da? Jeg er for å støtte en venn da, og håper jo på et godt resultat. Du har blitt kjent med Eirik Jensen de siste årene, så vidt jeg har forstått det. Hva kan du fortelle om vennskapet deres? Altså, han ble kjent med etter tingsrettigheten, så jeg kjenner ikke Eirik fra før. Men via samboeren min så har vi hatt såpass bra kontakt, og han virksom, altså det jeg har kjent med Eirik, og vi har pratet mye rundt omkring, så kan ikke jeg fatte at han er annet enn uskyldighet til tiltalen. Nei. Kan du høre med forloven din, Ingrid Hagen, og du har jo vært her i retten veldig mye, blant annet med Jensens samboer, Ragna og Lise Vikre. Hvordan har dere opplevd denne rettssaken? Ja, både opp og ned. Altså, det har vært gode dager og mindre gode dager, og men vi ser jo veldig positivt på det. De har brukt litt tid. Hvordan tolker dere det? Det tolker vi positivt. Det fremstår bare seriøst. Ja. At de ser saken fra mange sider. Det er jo mye å gå igjennom også, selv om de har hatt møter underveis. Men vi håper jo på best mulig utfall. Ja. Det er ikke så mye mer å si enn det. Erling, du har jo selv, du har selv vært i akkurat denne situasjonen Erik Jensen er i nå. Hvordan er det? Ja, jeg har ikke vært i akkurat samme situasjon, fordi at jeg var skyldig, og jeg visste jeg skulle få en dom. Så det er litt annerledes. Og jeg følte at det var riktig å få en dom også, da. Så det stiller seg litt annerledes. Det gjør jo det. Men hvordan tror du han kan ha det? Jeg vet ikke om du har snakket med han de siste dagene? Nei, jeg har ikke snakket med han de siste dagene, men selvfølgelig, vi bør nesten ikke spekulere det en gang, for han er jo nesten leve eller død. Apropos dom og dømt, du har jo en dom fra du satt inn og en sak på deg som du kom veldig godt ut av. Matsaken for eksempel, ja, da, hvor du var uskyldig. Ja, jeg har vært i dette tinget en gang, og da vant jeg, klart. Ja. Ja. Ikke sant? Men det er jo kanskje, mange vil kanskje se på spesielt vennskap da, deg og Eirik Jensen, superpolitimannen og deg. Ja, men jeg er en veldig, veldig ordentlig og streit mann. Så jeg gjorde en veldig feil en gang. Så ikke dømme på det. Nei. Vi så jo dere var på boksekamp blant annet her i fjor, var vel det med nevøen din. Jensen er jo selv en godt trent mann, og så dere deler kanskje noen interesser? Ja, Erik er veldig bokseinteressert. Det er Så må jeg spørre, din far var vel et stort forbilde for Jensen nå, så vidt jeg har skjønt. Det vet jeg ikke, men han var jo en mann som skilte seg ut for veldig mange. Han har skrevet omtatt i denne boka til Jensen, da. Som en lonely rider og storulv, var vel et av hans kallenavn. Men Jensen var en lonely rider, en ensom ulv i hvert fall, på politihuset til tider. Er det noe du kan kjenne deg igjen i, sånn sett? Ja da. Er den gamle skolen. Min far var veldig av den gamle skolen, altså. Mange av de gamle gutta kjente jo han godt. Har du noen magefølelse på hvordan jeg skal gå her inne, da? Nå må vi få vite avgjørelsen om 1 time og 5 minutter. Jeg har en god følelse, jeg har det. Og for i juryen ser det som jeg har jobbet grundig gjennom, da. Og da tror jeg det blir et riktig resultat. Med deg da, Ingrid, hva sier magefølelsen? Ja, jeg har hatt god følelse. Akkurat nå er jeg veldig nervøs, men det er vel ganske naturlig. Ja. I og med at det nærmer seg så veldig nå en avgjørelse vi får høre da. Ja. Du har jo sittet her inne mange, mange dager da, og fått med deg sikkert mye av bevisførselen og så videre. Ja, en god del dager jeg har sittet, og har jeg vært i research, jeg prøvde å følge med mest mulig på nrk.no og Dagblad, og det er, kan du si, helt annerledes å være i retten enn å sitte og lese saken fortløpende. Hvordan tror du Eirik og Ragna har de bilen på vei ned fra Hønefoss nå? Ille, vil jeg tro. Ille. Tusen takk. Ja. Veldig nervøs og sikkert det også. Det gjelder jo hele fremtiden. Det gjør det. Jeg vil si takk for praten til dere, altså Erling Havnå og Ingrid Hagen.